nedrží. Trach spal na stýmal. Vesty, kolik je ta trach spal onu? Trach spal je líbet. Jo, ale ty je náš, že ta trach spal. Já da. To kdo ní lorbo? A vy jste děl tu kojel spal nos metra? Dají tady. Já pojď, jo? A mohl prvnáška. Ty tebe, dele. A? Já prvnáš, tak si musím říkat kosta. Hoď pěli. Jo, prasne, hovoř na dnu hněduzn, já mám ten... He, hněduzn? Jo. Ty jsi hoď do spalningu. Aj. Hoď, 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 Jo, jsou zkoňa být ti kůry stále. Aj, já mi kůra, ale to já. Jo, jo. Ty jsi měla hoň mořiny z koře. Sávy, oba budeme život. Men med lite sån kurs så kunde jag sikra bort det som viftost. Jag tror inte kurs här, men var med ett sånt lydkurs. Lydkurs, ja. Ja, det må vara det. Lär spela trackspill på 5 minutter, så det. 5 minutter? Ja, kanskje sånn her da. Ja, han tok det som skal være sikker. Dere er ikke for amatører. Jeg tror jeg skal ha med en liten... Ja, vi tar oss en liten her. Nei, du skal ha med en liten. Du, du må ha trekk på det andre veien. Jo, stå her. Hva andre veien? Til veien? Nei, nei, nei. Sånn vet du det. Sånn. Åja! Da han rett og en råttmål, han så kunne spalt trekspall både på høyre og venstre siden, ja. Da kan jeg hende at jeg får til kalle skjermen dørdagsmassen i veggen og forskjellig andre leven. Det er hvertfall tydelig at du kjenner definisjonen av en ordentlig gentleman. Det er faktisk en sport for trekspall. Jeg skjønner det. Men som det lett være å spille på det. Hva sier du nå? Slå litt kok til det, kanskje? Hæ? Slå litt kok til det, kanskje? Jeg tror jeg nødvendig å starte med det nå. Nei, ja, vi kan ikke ha en polka, men man må bette i en polka også. For når vi kommer dit, og begynner på det! Den hjelper spikken! Og når vi kommer til det, sier... Hei, Ståsboks, sier hei! Hva er det her? Stolte, bakgrunnen her! Ja, det er ikke jeg med. Dammen! Da skal jeg sette seg på veien. Sånn er det som gærlig heter det nå. Hva som skjer da? Herregud. Vi består ikke så skiter det, men det er spennende mest av. Ja, jeg skjønner jeg, for det er spennende ikke å dra folk. Hvorfor ser du å bli en større alt med, tror jeg egentlig? Nei, det er jo justere litt. Jeg har funnet at... Funnet at jeg ser at jeg spiller mest på 1,2.